Takk, president. Og igjen så kommer jeg etter lengste mann i komiteen, så vi må bare få justert denne her litt. Jeg vil gjerne takke for debatten. Det ble mye prat om busstur på slutten av debatten her, og hvis noen har behov for å leie en blå buss, så er det muligheter for det. Å komme seg rundt i landet, møte folk, få innspill, det er bare sunt. Det er urolige tider. I urolige tider så må vi også bidra til mest mulig stabilitet. Når representanten Knudsen snakker om den norske modellen, så tror jeg nok har misforstått litt vår inngang til dette. For det som er litt av vårt poeng, er at vi har hatt en tillit knyttet til store endringer i skattesystemet. Vi har hatt en tillit til at vi har hatt et samarbeid og breie forlik omkring store endringer i skattesystemet. Vi kan være uenige om nivå, men vi har stort sett klart å finne enighet om store systemendringer. Det har vært vår kritikk i denne her sammenhengen, fordi nå innføres det nye grunnrenteskatter med virkning før høringsfristen er ute og før Stortinget har fattet vedtak. Det skaper den usikkerheten, den politiske usikkerheten som vi har kritisert i denne her debatten. Og den usikkerheten den resulterer i investeringsstopp, og den resulterer i permitteringer. Det er svært uheldig. Dette kunne vi ha løst, eller kunne regjeringen ha løst på en annen måte. Så hvis det skal være en oppfordring eller i hvert fall et ønske før jul, så ville det være at den kanskje tok et steg tilbake. At regjeringen tok et steg tilbake. Tok tak i det arbeidet som skatteutvalget nå skal levere i desember, og at vi fikk en helhetlig gjennomgang av skattesystemet, og at vi samlet oss bredt om eventuelle endringer. Det ville gitt en mye bedre prosess, redusert usikkerhet og skapt en større grad av forutsigbarhet for det som skaper jobber i dette landet. Så vil jeg si at det også har vært en ganske krevende budsjettprosess, selv i opposisjon. Det er for så vidt en ny erfaring for min egen del. Men med det utgangspunktet som vi har startet ut med her, så er det både et behov for å holde igjen på utgifter, for å unngå unødvendige renteøkninger, unødvendig press på inflasjon. Det har gjort også at vi må ta ned offentlige utgifter for å skaffe oss et handlingsrom for å prioritere annerledes, og for å unngå å sende større skatteregning til næringslivet og til folk flest enn det som er absolutt nødvendig. Derfor er vår prioritet vært tydelig. Vi må styrke folks privatøkonomi, vi må styrke jobber og verdiskaping, redusere skatt på næringslivet, styrke lokalsamfunnene, kutte utslippene og ha fokus på trygghet og beredskap i en veldig urolig tid. Det har vært vår prioritering i denne budsjettdebatten. Jeg synes vi har hatt en god debatt, det har fått fram forskjellen, og så er det alltid sånn i en sånn lang debatt at når det går mot slutten, så er det egentlig også godt å slutte av. Og så har jeg lyst til å bare si at finansministeren antageligvis har hatt tidenes bursdagsfeiring sammen med oss her i dag. Den debatten på 13 timer cirka, det må være en suveren bursdagsgave til en finansminister.